Hei igjen alle sammen. Vi har fått vår neste gjest på plass allerede. Han litt trøtt, han trenger et par-tre minutter på å våkne helt, og da skal vi hjelpe han litt, tror jeg. Alexander Rybak, velkommen. God morgen. Ja, vi må jo si at Alexander Rybak har stått opp nok så tidlig Jeg sto for deg. klokka 8 på natta, ikke sant, for å komme meg hit. Ja, du en helt, Men hvordan går det med deg? Altså, det har vært så stille omkring deg her hjemme. Ja. I det siste, og da mener du media, fordi det jo, jeg vil ikke påstå at det så stille akkurat rundt på. Nei, men jeg ringer ikke på hjemme hos deg og spør hvordan det går, jeg må jo lese. Nei, det jo det man sier, ikke sant, at det stille rundt folk når man ikke ser dem i media og på TV og røde løpere og sånn, men det nok bevisst valg de fleste artister tar når de ser at, i hvert fall når jeg ser at jeg har et produkt som jeg har jobbet med nå i veldig lang tid, og det begynner å oppløpe mot det, så det jo fint å takke nei til de fleste ting som da ikke vil gagne det prosjektet. Okay. Så når jeg har en barnebok kommende, så prøver jeg å klare meg unna baking og stuping og dansing og flørting og kyssing og alt. Ja. Men jo, vi skal komme tilbake til det, men først så må vi få vite litt om det du har holdt på med da. Og før du kom, så var jeg inne og sjekket på nettet her for å se, og da det altså du må rette på meg hvis jeg sier noe feil, altså One to One et russisk TV-konsept. Det jo sånn, man kan oversette det en til en, det heter Adin Vadin. Okay. Det betyr at man skal prøve å være prikk lik en annen kjendis da. Og da så jeg deg som Gloria Gaynor. Ja, det var jo ikke overraskende. Det var det sier du. Nei, altså det har jeg måttet leve med i flere måneder også. Jeg ble sittende og se og høre, hva dette her for noe? Altså, og du gjorde det bra i det showet. Takk. Ja, det jo gjennomført bra, denne sminken og alt det, ikke sant, som vi fikk, og det veldig morsomt, fordi det jo et det viser jo litt ulike kulturer, og jeg ikke sikker på om det ville blitt like lett tatt imot her i Norge, men i Russland så var det en sånn veldig typisk søndagsunderholdning at kjente skuespillere og artister imiterte andre, og det skulle ikke være parodi da. Men, nei, for du skulle ikke gjøre narr, eller liksom du skulle gjøre det ordentlig. Ja. Og jeg husker det var en kompis av meg som sa at det vel kanskje noen artister som hadde vegret seg til å ta på seg kjole og synge som Gloria Gaynor, men da tenker jeg at det jo egentlig akkurat den samme følelsen som at jeg vegrer meg til å bake på TV, fordi det ikke jeg flink til, ikke sant? Så du trivdes? Trivdes i akkurat den Gloria Gaynor-kjolen i hvert fall. Ja, det var jo en sånn hva kalles det, sølvame eller en sånn glinsende sak, var det ikke det? Ja, og det var sånn farao og sånn. Så, men det jo superpopulært i Russland, og mange millioner som så på det. Jeg kom på andreplass, så jeg meget fornøyd der. Og ellers så har jeg jo bare holdt på med ting som man ikke trenger å rope ut i VG om. Jeg har hatt konserter i USA med talentfulle barn. Det sånn prosjekt jeg har. Jeg har reist faktisk rundt i hele verden og besøkt talentfulle orkestre. Og noen ikke fullt så talentfulle, men man må jo kose seg der, og det viktig å gi dem sånn kulturell input og vise dem hva man kan gjøre med instrumentet sitt. Og så har vi konsert for mange folk da, så det veldig gøy. Og så snakker du russisk. Ikke i Amerika. Nei. Det var ikke så spennende med Amerika. Jo, men USA, det liksom så vanlig det, vet du. Men det sant. Men å reise rundt altså, i Hviterussland, Ukraina, Russland og alt dette her, da har du en kjempefordel at du snakker språket, og det gjør at du kan gli inn overalt. Jeg veldig privilegert der også, og det jo takket være mamma og pappa, ikke sant, som da jeg flyttet hit som 6-åring, så ga de ikke opp det russiske språket. De var veldig flinke til å integrere meg, at jeg skulle snakke med de norske barna, men
det var viktig for dem å opprettholde språket, og selv om jeg fremdeles har veldig sånn dårlig ordforråd av og til på russisk, så jobber jeg meg opp og leser bøker og sånn at... Men du skjønner hva de andre sier? Ja. Nei, det er ganske så flytende, skal du si. Ja, veldig, veldig bra. Men så til nåtid, og det som prosjektet ditt nå, for vi sitter her med en single, som det heter, uten at vi kan ta i det rent fysisk. Nei. Oppi der et eller annet sted. Og den en smakebit, kan man si. En smakebit. Ja. Den heter Blant fjell, og dette et prosjekt. Fortell. Blant fjell en del av et prosjekt som heter Trolle. Det en barnebok som jeg har gledet meg veldig, veldig lenge til å endelig vise. Det handler om et troll som utstøtt, og så en dag så blir han sur og drar inn til Huldermyren, og der finner han den magiske fiolinen, og med den så kan han trollbinde folk, og der begynner hele eventyret. Så i denne sangen så spiller han på denne fiolinen da. Vi har et lite lydklipp fra lydboka. Ok, da må jeg fortelle det, fordi jeg tror sannsynligvis at det fra et kapittel hvor den slemme Hulderkongen blir presentert. Det Dennis Storhaug som leser, og det jo helt fantastisk at jeg klarte å få med mitt store idol. Da hører vi på det. Tåken virvlet sakte over Huldermyren. Det var stille, ikke et vindpust. Greinene på trærne hang rolig, og huldrene danset varsomt gjennom skoddehavet. Men denne stunden var annerledes. Den spesielle dagen hadde kommet. Snart ville Hulderkongen våkne fra sin dvale. Når fullmånen var på sitt sterkeste over Huldermyren, da var tiden inne. Da skulle ei jente stå brud for ham, for deretter å bli forvandlet til Hulder, for evig tid. Jeg ble nesten redd. Ja da. Det litt småskummelt dette. Viktig at barna har en pute ved siden av seg, som de kan gjemme seg litt av og til. Jo, men altså, men dette et prosjekt, altså det barnebok, og som lydbok hørte vi her, og så det da plate. Ja, det som gøy jo at Cappelen Damm som gir det ut, de ble jo med på hele pakka. Hele pakka. For det jo musikere først og fremst. Jeg liker å skrive, og jeg tror jeg har ganske så godt språk, men det jo musikk jeg kan, så det begynte med sangene, det begynte som et sånn lyttespill, og så etter hvert så sa folk i bransjen at Alexander, det her må du også lage boka, fordi det passer veldig godt til, den historien passer veldig godt til en bok. Så da tok jeg den oppfordringen på strak hånd, og så nå, de som kjøper boka får da både lydbok og sanger på kjøpet da. Så jeg har veldig lyst til at barna skal bare sitte på teppet og bruke ørene og øynene da. Da skal vi høre på Blant fjell, som en smaksprøve. Det sunget av Trolle, som jo da boka heter og handler om Trolle, og det meg da, rett og slett. Rett og slett, det bra. Jeg vil bort, jeg vil fram, jeg vil se, jeg vil leve. Jeg har prøvd, jeg har lært, hva det verdt å streve. Min sjel vil så mangt, men synet ble trangt. Hvem du, se på meg, vil du være min venn? Jeg ble redd, jeg ble gal, ville få, ville finne. Og jeg glemte til sist hva jeg var, en stinne. Mitt hjerte har talt, mitt sinn har befalt, og jeg vet jeg klar for å leve. Sann. Det var Alexander Rybak det. Altså, for å rydde opp litt her, så dette en melodi Blant fjell, som vi hørte her. Det god start. Som skal brukes da i dette bok-lydbok-prosjektet, som du kommer nå med. Det jo ikke ofte det gis ut, ikke sant? Så det jo helt perfekt at jeg fikk med meg Cappelen Damm på det, fordi de jo vant til litt sånn der egne univers og sånn, hvor det bok, og så det lyd med, så
så er jeg veldig glad igjen for å gjenta meg selv at man får hele pakken når man kjøper boka, at man også får, sånn som barna kan lese boka på sengekanten, og så etterpå så kan de mase på foreldra i bilen, ikke sant, om å høre på låtene. Her er alt gjennomtenkt. Ja. Alexander, du må fortelle om trollet. Altså figuren som går igjen her, trollet. Jeg bare tenkte en ting som jeg sa til deg mens vi hørte på, for å ta det først da, de som nettopp har hørt den Blant fjell-sangen, så hører man kanskje at det er litt sånn klassiske elementer i det, og det var veldig viktig for meg å blande inn litt ulike sjangre i en og samme fortelling, sånn at barn får litt sånn input, og oppdra dem ja, litt. ikke sant, jeg skal ikke late som at det handler bare om det, men at jeg også får vist fram det jeg har utdannet meg som. Men alle som spilte fiolin var deg. Ja, jeg har brukt litt sånn forskjellige typer klanger og forskjellige, så jeg later som jeg er et orkester. Vi blir jo litt sånn schizofrene etter hvert, alle artister, så det er mye billigere å bruke en person da, da. Men fortell, hvem er om denne trollet? Trollet, etter at han fant denne fiolinen da, så skjønte han at den har en kraft, sånn at når han spiller på den, så gjør de andre i trollflokken sånn som han sier. Og selvfølgelig blir de da etter hvert redde for han, og en natt mens han sover så stikker de av til en annen skog, så han blir en skikkelig loner da, i skogen. Jeg bruker et litt finere ord i boka da, men han blir ensom, ikke sant? Og han får dyrene, han spiller for dyrene og får dem til å bygge seg et trollslott, og der flytter han inn, og så går årene, og han vokser opp, og det er bare prologen da. Og så hovedpoenget er jo at han finner selvfølgelig en venn, sin aller første og eneste venn, i en jente som heter Alva, som bor i landsbyen ved siden av skogen. Og der er de jo veldig redde for alt det magiske, det er ingen som tør å gå inn i skogen, bortsett da fra henne, som er veldig naiv og eventyrlysten. Så det er litt sånn Disney. Ja, men er jeg på ville veier hvis jeg tenker at det handler litt om unge herr Rybak også, eller? Ja, altså, trollet er jo en person som har blitt såret, og som ikke stoler på noen folk, og bor helt alene for seg selv og prøver å holde seg vekk fra alle andre. Mens jeg bor jo ikke fullt så alene på Aker Brygge. Så allerede der er vi litt sånn Det er et skille der, ja. Men det er akkurat sånn som med en forfatter som heter Ketil Bjørnstad, han skriver jo ofte om pianister og sånn, og så er han selv pianist, og så kan man lure på hvor mye av dette er selvbiografi, og sånn håper jeg at folk i Trolleboka, når de leser den, at de lurer på, ok, hva er det som egentlig er Alexander her, og hva er det som er ren fiction da? Og så skal du være med på noe som heter Sotspelet, altså svensk arrangement, skjønner jeg? Nei da, det er rett ved svenskegrensa, på Ørje. Ja. Men det er jo i Norge da, så det er veldig artig ting å være med på. Det er om kanalbyggeren Ingebrett Sot, som var fra lokaltraktene, og han har en veldig turbulent og spennende historie, og den spiller jo også Dennis Storhøy, som er med og leser i boka mi, så det er helt fantastisk at jeg får leke med han. Vi skal jobbe sammen med den historien, kort og godt. Vi har jo hatt 90 forestillinger sammen på Oslo Nye med Spellemann på taket. Det var en veldig god start for meg som teatermann. Så det er helt fantastisk at jeg får lov til å fortsette å boltre meg med han. Alexander Rybak, nå føler jeg at vi er rimelig oppdatert på deg. Det synes jeg var bra at vi fikk gått denne runden, så vi vet hva du holder på med. Det er masse. Jeg har vært i over 20 land bare dette halvåret her, så de som virkelig er oppriktig interessert, hvis de er det, jeg tror ikke de er interessert, men hvis de er det, så kan jeg gå inn på Rybak Official på Instagram, der kan man virkelig se alt, for jeg tror ikke jeg rekker å si alt jeg har vært med på. Nei, men hvis det er noen kjærester eller noe sånt som du vil fortelle om før du går, så... Da må man også gå inn på Rybak Official på Instagram.
På Under kjærester. Eller på Alexander Rybak på Facebook. Da får dere med dere alt. Alt sammen, det er greit. Det høres veldig greit ut. Takk for at du ville Takk for samtalen. Jo, og takk for at du ville stå opp og være med. Ja, det var da bare. Det var bare en kraftanstrengelse. Nå kan du gå hjem og legge deg hvis du vil. Vi ses igjen da. Ja.